Hei og velkommen til Sparringpod I dag I selvpålagt hjemmekontor, karantene, jeg vet ikke. I dag så har jeg vært så heldig å få med meg Gunnar Tjomli I studio. Hei Gunnar. Hallo. Jeg har jo egentlig fulgt deg siden... Skal vi se, sent 2008. Ja. Du har vært, altså du en forfatter, blogger, gründer, og så har jeg skrevet bedre vite. Jeg kommer tilbake igjen til det. kan du litt fortelle med dine egne ord også, hvem du, hva gjør du? Nei, de fleste som eventuelt måtte kjenne til meg, kjenner meg jo fra bloggen primært. Mm-hmm. Jeg startet jo en blogg I 2005 eller 6, mm-hmm. som I starten hette Unfiltered Perception, inspirert ja. Av et ord fra Hitchhiker's Guide to the Galaxy, Douglas Adams. Ja. Og så I 20, det skal kanskje du bare merke for å ta over det, jeg inngikk et samarbeid med Nettavisen. Ja, 2010. Ja. Da fant vi ut at vi måtte ha et litt enklere navn, for problemet med unfiltered perception var at hvis noen spurte ja, du blogger, hva heter bloggen? Yeah. Så sa jeg det, og så var jeg sånn, ok, ingen synes okay. Jeg vet ikke, jeg googler. Så jeg endret navnet til saksynt, for det var et ord som hvis du googlet det, så var det ingen andre som hadde brukt det ordet, så da traff du bloggen min uansett. Liksom litt to the point, og ja. Så jeg hadde et samarbeid med Nettavisen I 3 år, og så sluttet det, og så blogget jeg litt til. Men de siste par årene så har jeg ikke blogget så mye. Men selv om folk kjenner meg via bloggen og av en eller annen grunn tror at det liksom min fulltidsgeskjeft, så jeg jo bortsett fra de årene jeg var med Nettavisen aldri tjent noen penger på det, så det kunne jeg jo selvfølgelig ikke ha levd av. Så det har jeg ikke gjort. Du får ikke masse penger av legemiddelindustrien og sånt da? Setter inn på feil konto I så fall ja. ja, til de som ikke skjønner den så det alltid da en masse sånn alternativ folk som påstår at han får masse penger for å komme med saklig informasjon faktabasert og at da skal liksom bli betalt av legemiddelindustrien men da tror jeg du hadde hatt litt mer penger kanskje ja, da hadde jeg ikke gjort mye av det jeg gjør nå for å overleve men jeg har jo drevet startet I det jeg egentlig gjør som liksom min dayjob, så jeg kaller det at jeg startet et IT-selskap I 1999 som jo det jeg holdt på med I over 20 år nå som jeg daglig leder I og webutvikler det jo gått gjennom forskjellige faser det startet som Sirkon AS når jeg holdt til I Sirdal kommune der jeg kom ifra I Vest-Agder ja. Tidligere Vest-Agder, dette Agder nå Og så ble, hva var det? Så la vi ned det selskapet. Vi drev mye med webposting og mye forskjellig. Men jeg synes ikke det var så supergøy etter hvert. Vi hadde noen tusen kunder, men dagene gikk stort sett bare til liksom svare på support-mailer fra ja. Gamle bestemødre som ikke fikk lagt ut bildekartene. Mailen funker ikke. Og det tenkte jeg, orker ikke sitte I telefonen og mailsupport hele dagen. Ikke det, jeg vil være mer kreativ. Så vi solgte ut hele kundemassen til et annet selskap, og på en måte avviklet selskapet. Startet opp et nytt selskap, som da fikk en ny eier. Mens etter et år så ble det andre selskapet kjøpt opp av et enda større selskap, som ikke ville ha mitt firma med på lasset. Så da ble vi kjøpt opp av et annet selskap igjen I 2008 eller 8 eller 9. Og siden den gang så vi het Thin AS. THIN. Som et vanskelig ja. Navn, for at alle tror jeg sier Finn. Tror jeg, det Finn. Ja. Oi, du jobber Finn, I Finn. Ja. Finn. Men hva dere gjør nettaviser? Ja, opp gjennom årene så har vi jo lagd, eller stort sett meg da, for det jeg ser våre programmerer hovedsakelig. Ja. Jeg har jo lagd veldig mye forskjellige nettbutikker, nettløsninger og alt mulig rart for firma over hele landet. Men I 2008 så spurte lokalavisen I Sirdal, som ikke finnes lenger, men som den gang het Sirdølen. De var på jakt etter en nettløsning. Jeg hadde på en måte driftet en slags nettavis for deg siden 2001 eller tidlig 2000-tallet.
som basically var basert på at jeg hadde satt opp en enkel HTML-nettside, og hver gang han skulle publisere nyheter, så mailet han de til meg, og så satte jeg og la de inn manuelt for hånd med HTML-kode. Jeg hadde en slags driftsavtale på det. Ja. Så det var ikke akkurat en publiseringsløsning, det var bare en statisk nettside. Men i 2008 så ville han ha noe nytt og bedre. Mm. Og han var rundt og shoppet litt, og prøvde liksom å få gode priser for forskjellige aktører som leverte publiseringsløsning til lokalaviser og sånn. Ja. Men vi klarte å få overbevist han om at vi skulle lage en løsning som var bra. Så jeg lagde en løsning for han, som han var fornøyd med, og den syntes vi ble såpass bra at vi tenkte, denne her kan vi jo selge til flere. Mm. Så vi skrev om koden litt, sånn at han liksom fungerer til å kunne drifte forskjellige løsninger. Og så har det i grunn vokst siden det, så de siste 10 årene, ja, de første 3-4 årene, så gjorde vi litt andre ting på si, men de siste 6 årene eller noe sånt år, så har vi egentlig 100% kun drevet med den nettavisløsningen som heter Newsflow. Ja, ok. Ja, hvor mange aviser er det som benytter seg den nå? På det meste så hadde vi rundt 30 aviser, der er blant 9 aviser i Nordsjø Media, men så ble Nordsjø Media i fjor oppkjøpt opp av A-Media, så da mistet vi dessverre deg, så nå er vi nede i 21 eller noe sånt, rundt 20. Okay. Så det er stort sett lokalaviser, men det er en lokalradio, et par fagpressetidsskrift og litt sånn, men det er primært lokalavismarkedet vi jobber mest i så langt. Ok. Planer der da, har du noe som noe spennende, altså noe som skjer fremover? Ja, det er det som er gøy med dette her, det er jo veldig gøy og litt frustrerende, det er at du kommer aldri i mål. Det kan alltid bli litt bedre. Det kan alltid bli litt bedre, så går tiden fremover, så kommer det nye ting folk skal ha og sånn, så det føles jo som en alltid, det er jo altså, jeg jobber jo stort sett hele tiden med å bare utvikle den tjenesten. Ja. Det er en kombinasjon av å lage ting for kunder. Vi er jo veldig raske på det. Når kunder spør ikke at du skal ha en modul som gjør sånn og sånn, så har jo vi, siden vi er en veldig liten bedrift, den fleksibiliteten at av og til kan jeg omtrent levere det på dagen, andre ganger så er det noen få dager, liksom. Mm. Jeg har såpass rutine på det at det går ganske kjapt som regel å smukke sammen løsninger som de vil ha. Og så er det jo større ting vi driver med å videreutvikle selve tjenesten hele tiden, så det jeg jobber med nå i 3-4 måneder snart, er å bygge om hele løsningen for hvordan alt av bilder og mediefiler sånn håndteres. Bare for å gjøre det litt mer strømlinjeformer, litt mer ressurseffektivt og litt outsourcing av konvertering av video og sånn som vi tidligere har gjort selv, kommer vi nå til å kjøre på en ekstern tjeneste. Så det ganske omfattende, men det skal vi snart lansere. Det er en sånn type ting som er tar utrolig mye tid, men så merker på en måte ikke kundene så mye til det, for det er jo ikke en ny feature, det er jo bare en forbedring av det underliggende systemet. De vil jo merke litt forbedringer i forhold til hvordan video og bilder som blir behandlet, og de får mye større mulighet til å redigere bilder i nettleseren enn de hadde før. Men sånn, det som tar mesteparten, 95% av jobben jeg gjør, er jo bare å pusse på det underliggende systemet, sånn at det blir lettere å drifte og kjappere og mindre ressurskrevende enn alt mulig sånn. Selvfølgelig, men det, selve den altså, front-end-featuren på en måte også, den, sånn jeg forstod det, så hadde den også en del, eller noe nytt og bedre brukerinterface, eller har jeg forstått det rett? Ja, vi lanserer i disse dager en ny tjeneste, vil jeg vel kalle det, som vi kaller for Newsflow Swipe, som rett og slett springer ut av det. Altså, det er noe vi har hatt på tegnebord, alt det vil si, i årevis, selv om det endte opp i en litt annen versjon enn det vi opprinnelig hadde tenkt. Men vi har lenge tenkt at det er et eller annet som er litt fundamentalt utdatert med måten folk bruker nettaviser på. Mm-hmm. Fordi den opprinnelige nettavisen på desktop er jo på en måte en slags forsøk på å ta papiravisen over på skjerm. Du har en forsida med et utvalg av de viktigste sakene. Og i stedet for å blade deg inn i avisen, så kan du klikke deg inn på saken, men du må ofte tilbake inn til forsida for å finne neste sak, ikke sant? Det blir sånn frem og tilbake. Ja. Så kommer mer mobilbruk. I dag er jo mesteparten av trafikken på mobil, men det er jo fortsatt stort sett bare en mobiltilpasset versjon av det samme konseptet som eksistert siden liksom 4-95. Ja. Som jeg tenkte, det er jo ikke sånn folk
egentlig bruker mobilen i dag. Folk bruker jo apper på en helt annen måte, og spesielt Tinder-appen, den dating-appen Tinder, revolusjonerte jo på en måte brukerinterface med denne swipe-ideen. Swipe venstre og høyre, og liksom bare swipe det gjennom informasjon, som en del andre apper har tatt opp og brukt på andre forskjellige måter. Og vi tenkte at det er kanskje en fornuftig måte å lese nyheter på, for det, jeg vil tro det er en veldig, i hvert fall ifølge måten jeg selv bruker mobilen og konsumerer nyheter på, så er veldig mye av nyhetslesingen min er litt sånn du står og venter på et eller annet, står og venter på trikken, eller du står et eller annet sted og har to minutter, og så skal du bare inn og sjekke om det skjedde noe. Ja. Og da er det en kjekk måte liksom bare kunne ta opp mobilen, og så får du opp nyheterne, og så kan du bare kjapt swipe det gjennom de nyeste sakene for å se om det har kommet noe nytt. Ja. Så det er en løsning jeg har bygd nå, så du får egentlig opp et veldig minimalistisk interface der alt unntatt nyheter er fjernet. Altså i den vanlige så har du jo annonser og notiser, og du har moduler som viser forskjellige typer innhold med bilder, galleri og video, alt mulig sånt. Men jeg liksom stripper vekk alt det. Ja. Så det er kun en enkel header, en footer, og et stort kvitt felt på midten, der det ligger en stabel med kort, så ut som en kortstokk nesten. Ah, ja. Og hver sånn kort inneholder titel og litt ingress og et bilde. Og så kan du basically bare swipe deg gjennom, og så når du vil lese en sak, så bare trykker du på den, og så åpner den saken seg. Og når du er ferdig, så lukker du den, så er du tilbake inn til kortstokken, og så bare swiper du deg videre. Og så har vi bygd inn litt sånn ekstra ting, som at du kan... Det er sånne stjerner på hvert kort, så hvis det er en nyhet du vil spare på, så kan du bare klikke på den stjerner, så får du det lagret som en favoritt, så du lett kan finne den igjen senere. I en lista du kan hente fram, med en sånn liten indikator som viser hvor mye du har lest av hver sak, sånn at hvis du for eksempel bare har åpnet en sak, men egentlig ikke lest den, så kan du se det. Du kan se hvilken sak du ikke har lest. Ja, smart. Du har lest hele saken, så er den merket som at den har du lest hele av, så den kan du liksom swipe forbi. Mm. Og en del sånne ting som gjør det litt mer... Ja, litt unikt da i forhold til vanlige saker, eller vanlige nettaviser. Per nå så har vi ikke bygd inn noe personalisering. Det tenker vi jo vi kommer til å gjøre etter hvert, sånn at den, per nå så er den kortstokken egentlig bare sortert etter samme rekkefølge som nyheten ligger på den vanlige forsiden, ja. I den prioriteringen som er sånn 95% kronologisk, men de kan selvfølgelig flytte saken litt opp og ned. Og hvis det kommer nye saker mens du driver og swiper, så swiper lenge, og det plutselig blir publisert nye saker i mellomtiden, så vil de dukke opp inn i kortstokken der du har kommet, liksom neste gang han reloader, ja. Og merker seg ny. Så den reloader hele tiden saker i bakgrunnen, så du går liksom aldri tom for kort, du kan bare swipe og swipe, så driver han og reloader nye kort hele tiden i bånden. Det høres jo egentlig litt ut som du, jeg skal ikke si revolusjonert, for det er et ord som brukes alt for mye, men det høres jo ut som en helt ny måte å gjøre nyheter på sånn sett da. Ja, jeg liker det veldig godt, fordi jeg merker at vi har rullet det ut nå på vår egen nettside, newsflow.no, mm-hmm. Og kommer nå til å bare litt sånn test. Det, vi kaller det fortsatt en beta, for det er ting som pusses på, og vi vil samle litt erfaringer i forbrukere og sånn, og pusse på det, men den er jo operativ. Og så kommer vi til å tilby det til aviskundene. Så jeg er jo veldig spent på hvordan det blir tatt imot, for min erfaring er jo at spesielt lokalaviser, småaviser, er jo ganske hardt å presse marked, og ressursene og tida de har til å liksom sette seg inn i noe nytt, det er ofte ganske små. De trenger liksom bare å få gjort det de må gjøre, det er travle journalister og små redaksjoner. Så det å liksom få overbevist kunder om at dette er kanskje noe som leseren vil ha, dette er noe som er verdt å prøve ut, kan kanskje være vanskelig, men vi ønsker i hvert fall å gi det en sjanse. Og det er jo sånn at du kan bare, det er jo et ikon oppe i høyre hjørne du bare trykker på, så er du tilbake inn til den vanlige standardnettavisen. Og ja, jeg testet den kjapt på telefonen, på newsflow.no. Jeg synes det funket veldig bra. Men ok, så du har dette, så har du altså drift av forskjellige nettaviser og sånt også. Sånn, alt i alt, hva vil du si er de tingene du synes er kjekkest med den jobben du har nå? Mitt dilemma i livet er jo at jeg har alt så mye som jeg liker å gjøre. Jeg har jo jobben min, og siden jeg er daglig leder og webutvikler, og det er et lite selskap med mye aktivitet, så tar jo den minst 100% ja. Tid.
Men i tillegg så har jeg liksom lyst til å drive med YouTube, jeg har lyst til å drive med foto, jeg har lyst til å drive med podcast, jeg har egentlig lyst til å skrive mer, men jeg får ikke tid til ting. Og da er det sånn, ja, kanskje jeg burde gjort noe annet enn å drive med firmaet mitt da. Men så er det bare det at jeg klarer liksom aldri å velge vekk firmaet, for jeg synes det er så forbasket gøy å drive firmaet og programmere. Ja. Det er liksom i den privilegierte situasjonen at jeg elsker jobben min, og det er jo egentlig livsstil og hobby, og jeg sitter jo dag og natt og programmerer, for jeg synes det er så gøy, og det har jeg gjort i 20 år, og blir liksom aldri lei av det. Og jeg liker det, for at det er, for meg så er det den perfekte kombinasjonen av streng logikk, som jeg liker som en nerd og faktaorientert person, men er jo enormt mye kreativitet, som jeg også liker, for jeg har alltid jobbet med musikk hele mitt liv, og tegning, og liksom er veldig glad i de kreative tingene. Så det utfordrer meg på alle områder, det utfordrer meg kreativt, for hver gang en kunde kommer og spør, du, vi skulle hatt et eller annet som gjør sånn og sånn, så må jeg liksom umiddelbart tenke ut, ok, hvordan kan jeg løse dette? Og 20 års erfaring gjør at nå så er det liksom sånn, stort sett med en gang så kjenner jeg, ok, det må jeg gjøre sånn og sånn og sånn. Men det er liksom en kreativitet der, og spesielt når vi utvikler helt nye ting, sånn som Newslow Swipe, så er det ekstra gøy å liksom ha noe, ikke bare liksom lage ting som er litt sånn ting du har gjort før, men også ha litt innovasjon, prøve å teste ut noe helt ny funksjonalitet. Og jeg blir jo alltid, jeg er jo selv lært på alt det jeg driver med, og er jo, koder jo ikke sånn som du ville gjort hvis du hadde fått deg en utdanning innen programmering og regning med. Det er liksom min stil og min måte å gjøre det på, men det har funket veldig bra i 20 år, så. Så jeg synes det er veldig, veldig gøy å hele tiden møte de utfordringene og løse problemer, og så lærer jeg mer og mer. Og det er jo litt av problemet også, for jeg oppdager jo hele tiden at det er shit, sånn som jeg programmerte dette for 4 år siden, det må jeg fikse opp i. Ja. Så det tenker jeg jo litt til at du hele tiden driver og pusser på gammel kode, for du kan mer nå enn du kunne før. Vil du si at mye av jobben som en programmerer er egentlig å bare løse problemene, selve programmeringen, ikke så mye tid, eller tar jeg feil nå? Ja, det er både og. Av og til så sitter en mye og bare liksom, kan sitte i 3 timer og bare copy-paste i linje med kode som jeg må fikse i mange filer, ikke sant? Så det er en del sånn kjedelig rutinarbeid, men det som jeg ofte sier er at det er overraskende hvor mye av programmeringen som består i å sitte og kikke tomt ut i skjermen uten å gjøre noe. Og da går liksom alle tannhjulene oppi her, for da sitter en og tenker gjennom en hel prosess. Ok, hvis jeg starter der, så er det de variablene, det er de verdiene, og så vil det komme der, så vil det endre seg sånn, og da vil det bli sånn, og da må det gå der. Så sitter en med en sånn sky til slutt inn i hovedet, som en bare prøver å mentalt visualisere hele prosessen og jonglere utrolig mye tall og rutiner. Og det er derfor det er alltid så viktig med dette her, å ha den roen når du programmerer, for hvis noen da kommer inn og bare skal si noe til deg... Du, Gunnar, kunne du bare sett på dette? Ja, nei, du sitter jo bare der og kikker skjermen, det forstyrrer vel ikke noe. Men inni her så bare rakner alt, altså når det er godt, så må jeg liksom begynne på nytt, og så starter jeg, ok, for starten nok, og så hadde dette fungerer jo, det begynner sånn. Ja. Så det er utrolig mye sånn, du bare sitter og mentalt tenker gjennom og løser problemer, og det liker jeg veldig godt. Er det noe du ikke liker ved jobben, eller kanskje ikke ved jobben, men det å ha en sånn jobb? Du snakker litt om tid. Nei, det er bedre nå enn det var før, men i tidligere perioder, spesielt når man drev med webhosting og hadde tusenvis av webhotell, som var ekstremt kritisk, så var det nok ganske belastende i perioder, der det var sånn at jeg er på vakt 24 timer i døgnet, 365 dager i året. Og jeg har jo opplevd selv det at på julaften og nyttårsaften så har en server gått ned, og da er det ikke noe valg, da må du liksom bare begynne å fikse server, uansett om alle andre drikker champagne og er på fest, liksom. Ja. Så det jeg opplevde, jeg har jo som daglig leder i et lite selskap, som sagt, så har jeg jo egentlig vakt 24 timer i døgnet. Det er blitt veldig mye bedre nå, både fordi at nå har vi det er jo de samme kravet til oppetid, men vi har færre kunder, og det er isolert på en måte til ett konkret system, i stedet for at man hadde 2000 webhotell, der alle hadde installert mye rart og forskjellig, og det var spærmangrep, det var hackerangrep, og det var liksom ting hele tiden som kødde til det. Så ja, nå fungerer jo ting ekstremt stabilt, og det er ikke noe belastning lenger. Men det er, det verste. Ja, når du har tusenvis, eller flere hundre kunder også, så selv Olga på Toten
hun synes at hennes hennes nettside for hunden er like livsviktig som alt annet, og sånn at selv hvis bare det den siden som har gått ned, for det hun har installert en plugin som hun ikke skulle installere, så er det likevel full krise for Olga på Toten og hennes hundenettside. Ja, det er det som er alle, er jo seg selv nærmest holdt opp seg, og jeg skjønner jo det veldig godt. Hadde jeg selv hatt en webside som plutselig ikke virker, så blir jeg jo forbannet på leverandøren, og sånn er det jo bare. Men så er det jo litt mitt eget problem, for jeg har alltid vært litt for glad i å stille opp, holdt opp seg. Jeg er ikke flink nok til å sette grenser. Si nei, eller si at nei, dette må vi ta i support til, liksom. Hvis jeg får en mail klokka 11 på kvelden, så må jeg liksom fikse det, for jeg klarer ikke å leve med at ikke det fungerer. Så. Det, så jeg er ikke så flink til å begrense. Det kjenner jeg igjen. Hvordan får du de beste ideene dine? Tja, det tror jeg ikke det finnes noe godt fasitsvar på. Det kan dukke opp når som helst. Ja, ok. Når jeg sitter og leser ting. Ja. Ser andre ting, og så tenker jeg, ja, der kanskje vi kunne gjort noe sånn og sånn, og så får jeg ideer. Så jeg har ikke noe godt svar på det, egentlig. Nei. Det første innlegget ditt som jeg virkelig sånn kan huske at jeg leste var type sent 2008 eller noe sånt nå, om Snåsamannen. Sånn jeg har opplevd deg på en måte, så har du på mange måter hatt en vendetta mot Snåsamannen. Stemmer det? Og er det så skadelig at han får lure noen lettlurte folk med litt penger av? Altså, hvorfor er det skadelig? Jeg tror grunnen til at jeg er irritert meg veldig hvis Snåsamannen er primært media sin skyld. Altså, hadde han bare drevet med sin ting? Ja. Så jeg er ikke sikkert jeg hadde brydd meg så mye, for han er jo tross alt ikke unik. Det finnes andre som han. Det som er irritert meg er nok det at media så til deg i grad har omfavnet han og vært totalt ukritiske. Og jeg blir irritert når det er en fyr som liksom er flere år for forside på forside og blir kontaktet av journalister hver gang det skjer et eller annet i samfunnet, for de skal høre hva Snåsamannen mener, selv om han selvfølgelig ikke har noen kompetanse på noen område. Så synes jeg det er fascinerende, så begynte jeg å grave litt i en del av de historiene og finne ut at mange av de mest kjente historiene som han bruker gang på gang er jo alltid for ren løgn til sterke modifikasjoner av sannheten. Og så tenker jeg, her er det jo fryktelig mye spennende journalistikk. Hvorfor er det ingen journalister som graver i dette og presenterer det som faktisk er sant? Og det er liksom overrasket meg så det er blitt litt sånn, ok, fuck it, hvis ikke media vil ta tag i dette, så kommer jeg til å skrive om det, og fortsette å skrive om det, og håpe at noen gidder å engasjere seg, men etter 10 år så er jo fortsatt ikke det skjedd, så. Nei. Nei, men nye filmer, nye dokumentarer, nye programmer, han blir alltid bare hyllet som en stor mann. Men altså, om ikke annet, så hjelper du, altså dine skriblerier har jo hjulpet helt sikkert utallige folk å få et mer kritisk tankesett, og for min del så var du en av de som, sammen med Tim Minchin og altså en hel del folk som jeg fikk inspirasjon av da, som hjelper meg å bli mer kritisk til eget tankegods, og tenke litt mer logisk på ting. Har du tenkt noe over hva du faktisk har tilført den norske befolkning sånn, i det hele tatt med bloggen din? Altid vanskelig å se det selv. Og det blir mye spekulasjoner, for det finnes ikke noe harde data på det. Nei. Det eneste jeg vet er selvfølgelig at jeg har fått ganske mye mailer og tilbakemeldinger opp gjennom årene, alltid fra selvfølgelig bare de vanlige, at ja, folk liker det jeg skriver og synes det er gøy å lese og sånn. Mm. Til mer sånn betydningsfulle som jeg får et mail av folk som er vokst opp i mer eller mindre sånn kultaktige sånn sekter i Norge, som er slitt veldig psykisk og aldri fått hjelpen de trenger, fordi at de har en eller annen karismatisk leder som er den eneste som kjenner sannheten. Og i de sektene så er jo mitt navn ofte blitt trukket frem som en sånn forferdelig person du må holde deg unna. Men så er de liksom begynt å lese bloggen min og synes at det jeg skriver virker fornuftig og sånn. Jeg hjelper de ut av dette her og hjelper de til å få skikkelig profesjonell hjelp og sånne ting.
til fedre som har mailet meg og sagt at de har valgt å vaksinere ungene sine etter å ha lest bloggen min, selv om de tidligere ikke ville vaksinere ungene sine. Mm. Til en boksignering jeg hadde, da var det en fyr som kom bort og sa at han hadde jobbet som healer tidligere, men han hadde sluttet med det etter å ha lest bloggen min. Så det er mange sånne morsomme historier der, liksom, i konkrete tilfeller, der helt åpenbart folk har hatt en ganske stor endring i livet, fordi de har lest og fulgt bloggen min. Veldig mye av tilbakemeldingen går jo på at jeg har ødelagt livet til folk, og det er fordi at folk sier at etter jeg begynte å lese bloggen din, så har jeg blitt så forbasket kritisk at nå kan jeg ikke lenger sitte i et selskap og høre folk komme med påstander uten å liksom, ja, men er det dokumentasjon på det? Ja. Det blir den der kjedelige fyren som ødelegger alt. Det er så mye lettere å leve når du bare har akseptert alt, sa de. Mens, ja. Men sånn i samfunnsmessig så merker jeg jo, når jeg begynte å skrive bloggen min de første årene, så var jeg ganske alene. Eneste som var før meg var jo primært Foreningen Skepsis, mye med Asbjørn Dyrendal og et par andre som hadde Skepsis-bloggen, som var en stor inspirasjon for meg, men som ikke nådde så veldig langt ut. De hadde jo ikke så fryktelig mye lesere og sånn. Før det igjen så var det jo litt sånn, han Martin Ystenes hadde jo noe sett for tøvsugeren i var det Dagblad eller VG eller noe sånt, tror jeg. Han hadde en slags spalte som han som er jo en veldig tidlig inspirasjon for meg. Men igjen, det var ganske sånn små, som ikke publiserte så mye, og det var nesten bare ja, en liten notis omtrent. Så når jeg begynte, så var jeg ganske alene, og jeg synes jo det var fascinerende at jeg startet bare for meg selv hjemme på gutterommet, alt det på seg, og satt og skrev og hadde omtrent ingen lesere. Men så vokste det jo gradvis, men sikkert. Jeg tror det som var på en måte to for meg store gjennombrudd. Det ene var en bloggpost jeg skrev som svar på en som heter Gro Lystad, som skrev en artikkel der og liksom fortalte hvor forferdelig vaksina var. Så tenkte jeg at dette er jo en fantastisk anledning, for her har jeg med en artikkel som basically liste opp alle sånne antivaksine-argumenter som finnes. Så jeg satt i syden akkurat og gikk på Gran Canaria alene i en bungalow og satt i 24 timer i strekk. Og ifra jeg begynte til å liksom la meg til å sove, og bare gikk gjennom alle i påstandene, og fikk hjelp av en lege i Norge, som jeg satt og mailet med, og han satt og fant studier og hjalp meg med å svare på spørsmål og sånn, og så skrev jeg en bloggpost som endte opp å bli 100 000 tegn, som omtrent tilsvarer 50 sider i en bok. Så det er min lengste bloggpost noensinne, så jeg er en av de lengste som jeg skrev. Men den fikk jo masse respons etter den tiden standard da. Det var lite i forhold til det jeg fikk senere, men for meg så var det en sånn stor boost da folk plutselig la merke til bloggen. Og det neste var et par år senere, når denne her sjokolademafian som ble kalt. Ja, Sakakai, eller hva den heter? Ja, Sokai, nei, Shosei heter det vel egentlig. Okay. Det skrives vel X-O-C-A-I, som er en sånn påstått helsesjokolade, en mørk sjokolade som er full av antioxidanter og hjelper mot alt mulig rart, som blir salgt i en nettverkssalg, multilevel marketing, lignende greier, nesten sånn pyramidaktig. Som der historien var at det var en annen fyr som hadde skrevet noen kritiske bloggposter om den i på samme måte som egentlig jeg tok for meg saken, da han liksom tok for seg påstander og sjekket forskningen og sånn. Og så ble jo han truet av aktører i dette her nettverket, da de sendte bilder av familien hans og kart som viste at de visste hvor han bodde, og jeg tror de møtte opp på døra hans en gang, sendte masse informasjon til arbeidsgiveren hans, og liksom alt var truet han til å ta dette her ned. Ja. Til slutt så gjorde han det, og kontaktet meg, og jeg var veldig skeptisk, jeg visste ikke hvem han var, så jeg visste liksom ikke helt sånn, er det noen som prøver å lure meg her, hva er det som egentlig foregår? Mm. Så jeg lot det ligge i 3 måneder, tror jeg, før jeg liksom følte at, ok, jeg føler meg ganske trygg på at dette er reelt. Så jeg skrev en bloggpost der jeg forklarte alt dette her, og så republiserte jeg det i bloggposten som han hadde tatt ned, og han hadde jo blitt truet med millionsøksmål for dette selskapet hvis han ikke tok ned det sånn her. Så jeg publiserte de to tekstene, pluss min egen historie, og så oppfordret jeg andre folk til å publisere tekstene for å stimulere denne streisandeffekten, at hvis noen tror deg til å ta ned informasjonen, så skal flest mulig bare publisere det, sant? Det har motsatt effekt. Og den ble oversatt til engelsk, og begynte å bli publisert internasjonalt, så den fikk jo spredning i hele verden.
Og hele saken, og da eksploderer, jeg ante jo ingenting, jeg bare publiserte denne her, jeg gikk på jobb. Og så gikk jeg ut for å treffe en venninne for å ta en kopp kaffe i lunsjen. Plutselig begynte mobilen min bare å gløde, og det stormet med telefoner. Så jeg sa til henne, jeg tror jeg må komme meg tilbake igjen til kontoret. Og da hadde jo bloggen min gått ned, for han klarte ikke trafikken og sånn, så jeg hadde jo panikk der, at vi må prøve å fikse bloggen, og så ringte du journalister for alle aviser og sånn. Så det ble jo forsidesak i flere aviser. Ja. Og da ble jeg jo trua med milliardsøksmål, altså flere hundre millioner dollar truer de meg med søksmål hvis ikke jeg tok ned disse bloggpostene, som jeg selvfølgelig ikke gjorde. Nei. Det tror jeg var kanskje den største tingen der folk liksom oppdaget bloggen min, og så gikk det jo veldig oppover, og på det meste da så hadde jeg jo ja, mellom i snitt rundt en halv million sidevisninger i måneden. Ja, hva var grunnen til at du avsluttet samarbeidet med Nettavisen? For det, du hadde jo en av Norges mest leste blogger ganske lenge, egentlig. Ja, jeg var jo på topp av blogglister noen ganger. Ja. På det meste så er det tre ganger så mange visninger som mamma til Michelle, tror jeg. Som var så du kunne blitt en av de største rosa bloggerne noensinne, Gunnar. Ja. Nei, det er veldig, det er jo, først og fremst er det jo gøy at en blogg som er så nerdete og skriver ja. Lange, faktabaserte tekster faktisk kan få så mye lesere. Det er jo gøy i seg selv. Men så det var jo hyggelig å bli invitert av Nettavisen til samarbeid med deg, og det var veldig gøy i starten, for at da hadde de noen veldig få utvalgte bloggere som de ville samarbeide med. Mm. Og de har en veldig fin modell, hadde i hvert fall, jeg vet ikke hvordan det fungerer nå. Men modellen deres var at jeg kan bare fortsette å publisere i bloggen min, som jeg alltid gjør, så mye eller lite jeg vil, skrive om akkurat det jeg vil. Men hvis de synes et eller annet er interessant, så kan de velge å ta den saken og fronte den på Nettavisen. Men med link til bloggen min, så når noen klikker seg inn på saken, så havner de i praksis på bloggen min. Men der hadde jeg da annonser som Nettavisen leverte, og så delte min tekst på annonsetrafikken. Og det ga meg veldig mye frihet, for da kunne jeg sitte oppe klokka 3 minutter og få ut en bloggpost umiddelbart når jeg følte for det. Jeg har jo blitt kontaktet av et par andre om tilsvarende greier, men da er det ofte mer basert på at jeg leverer en tekst som de skal publisere på sin plattform når det passer de og sånn. Og det funker ikke for meg, for jeg må gjøre det umiddelbart når jeg er inspirert og vil ha en tekst ut, så må jeg ha den ut nå, liksom. Jeg kan ikke gjøre det en eller annen redaksjon, finne ut at det passer. Men jeg slutta vel, og det var ganske gode penger i det. Kjente jo litt penger på det, og jeg fikk jo selvfølgelig enorm eksponering, for jeg var på forsiden der hele tiden. Ja. Det som gjorde at jeg begynte å mislike, det var at etter hvert så knyttet de til seg flere og flere bloggere, sånn at den drukna litt i mengden. Og jeg var vel ganske uenig etter hvert i en del av de redaksjonelle avgjørelsene. Jeg tror det som fikk Blegar til å flyte over, var vel den gangen jeg hadde skrevet en lang bloggpost som jeg hadde brukt flere dager på om økonomien rundt flyktningstrømmen. Ja. Hva det ville bety økonomisk for Norge og vise til masse forskning i for andre land og hva dette betydde for alltid for arbeidsledighet til lønninger og alt mulig sånn. Og sendte den til Nettavisen og tipset de om at nå har jeg en ny bloggpost, du, kanskje dere vil fronte den. Tipset de vel 3-4 ganger og de responderte ikke. Og samtidig så hadde de, tror jeg, 3 bloggposter av Sofie Elise på forsiden sin som var fullstendig meningsløse. Og da tenker jeg, ok, hvis vi prioriterer 3 bloggposter av Sofie Elise mot denne saken som er høyaktuell, og som er grundig og ekstremt viktig i mine øyne i den debatten som pågikk akkurat da under flyktningstrømmen, eller opptakten til flyktningstrømmen, så vet jeg ikke om dette er rette plassen for meg å være. Nei, litt. Ja. Så jeg trakk meg ut av det samarbeidet, og det kostet meg jo mye penger og mye eksponering, men det føltes rett å gjøre det allikevel. Ja, jeg begynte jo å høre deg første gangen på Saltklypa, og så senere på Dialogisk. Jeg må si, for meg så er det også litt, det er litt rart å høre deg i sånn normal fart, for jeg hører jo vanligvis podcaster på 1,5 gang hastighet. Hva er det som gjør at du har vært såpass aktiv i podcast-sammenheng? Hva er det som gjør at du liker podcast som medie? Altså podcasten Dialogisk startet jo opp, altså den Saltklypa du snakket om, den var det jo vel egentlig Andreas Wahl og meg, og sammen med han Bendik vel, som jeg egentlig hadde ideen til.
tror faktisk det var Andreas var den første som sendte melding og sa hei, burde vi ikke starte en skeptiker-podcast? Altså. Var den egentlig basert på Skeptics Guide to the Universe-podcasten? Jeg var nok veldig inspirert av den. Ja, ja. Litt sånn opplegget, vi var vel fem på det meste. Det var Andreas og meg og Bendik og Marit og Kristin og Lisha. Ja, det var seks faktisk. Men jeg kuttet ut den og begynte å skrive boken i placebo-defekten, for da fant jeg ut at det vil ta så mye tid, at det ikke er tid til den podcasten. For med den podcasten så både spilte jeg inn og redigerte og gjorde hele jobben, så det var fryktelig mange timers jobb hver eneste gang. Men dialogisk startet jeg opp i våren 2017. Så den er nå i øyeblikk 3 år gammel, faktisk. Det er sjukt. Og det var litt fordi at jeg hadde begynt å trappe ned på blogging, men jeg har alltid hatt et veldig ytringsbehov. Jeg har liksom lyst til å lufte meningene mine og diskutere ting. Men så var jeg litt lei av det formatet. Jeg begynte å bli lei av sosiale medier. Brukte alt for mye tid på å diskutere på Facebook og Twitter. Og følte at ting ble så feil når folk skriver det i tekst. Det er så mye misforståelser. Ting blir spisset. Det blir unødvendige konfrontasjoner. Folk blir mer opptatt av å ha rett, inklusiv meg selv. Jeg føler jeg blir en dårlig debattant, et dårlig menneske. Jeg sitter og diskuterer. Det er så ofte jeg tenker at fuck, hvorfor skrev jeg det? Jeg skulle egentlig bare holde kjeft, liksom. Du blir så revet med i sånne diskusjoner. Ja. Så jeg savner et litt mer sånn langformat, noen jeg kan snakke med, som jeg ikke nødvendigvis er 100% enig med, men som er litt på samme bølgelengde, og kan liksom bruke tid på å diskutere. Og også der jeg fikk litt mer frihet til å filosofere, for det savner jeg nok litt i bloggen, at det ble veldig sånn, alle påstandene mine lenket til en vitenskapelig kilde. Og hvis jeg prøvde meg på tekster der jeg liksom var litt mer sånn filosofisk, så ble ofte folk forbannet, liksom, ja, dette hadde de ikke ventet av meg, det er for senger jeg, men ikke alle ting vi har svar på, det er noen ting, det er faktisk, en må spekulere litt, og det må være lov å gjøre noen tankeøvelser og sånn. Så da spurte jeg Dag Sørås, komikeren Dag Sørås, om han ville bli med meg, og trodde aldri han kom til å si ja, men han ble med. Og da startet han med den. Så den har jo hatt ugentlige episoder nå i snart 3 år. Der vi diskuterer alt mulig, men liksom den røde tråden er jo ofte at vi ikke har noe fasitsvar. Det er på en måte det som er litt av greia, at vi har selvfølgelig meninger, vi har en slags konklusjoner, men det er veldig ofte sånn, vi vet det egentlig ikke, men la ikke diskutere dette, og la ikke se det på forskjellige synsvinkler, og ikke ha noen grenser for hva som er lov å si, uansett hvor politisk ukorrekt, eller hvor drøyt eller tabu det måtte være, så er det liksom greit å snakke om det. Og så er det jo at du slipper det kommentarfeltet. Det er noe av det deiligste. Det er sånn, du kan mene ting, og så slipper du 3000 rasende kommentarer under, som du må forholde deg til. Ja, jeg har jo hørt på Dialogisk siden startup, og jeg begynte jo altså podcastet litt etter Saltklippet begynte, tror jeg, men både du og Dag har jo vært gjester på den første podcasten jeg hadde som het Nerdcast. Det var akkurat når den sjokoladeepisoden holdt på, så da snakker vi om det. Og Dag var gjest flere ganger. Så jeg bare begynte alt for tidlig, følte jeg. Vi begynte vel den podcasten i 2010, og det var litt for tidlig for de fleste. Ja, det var det, bare for å fullføre det jeg begynte på tidligere, som jeg tydeligvis glemte å si, når det gjelder den samfunnsmessige betydningen av bloggen min, så er det jo som jeg sa, at når jeg begynte å blogge, så var det ikke så mange andre, og jeg holdt på i noen år. Men jeg føler jo at tiden forandrer seg. Og det er mulig at jeg har spilt en rolle i det, men jeg føler jo nå at for det første er det blitt mye mer kult å være kritisk. Vi har jo fått sånn som faktisk.no, som faktisk, som basically gjør den jobben jeg gjorde gratis i liksom 15 år. Det er jo akkurat det jeg gjør nå. De ser en påstand, noen som har sagt det, og så sjekker de det. Har du lyst til å sende en faktura til sånn, et eller annet sted sånn med tilbakevirkende kraft? Nei, men jeg håper de er klar over liksom, den jobben som ble lagt ned på frivillig basis, som de nå har en svær redaksjon med lønnende medarbeidere som sitter og egentlig gjør det samme, og allikevel publiserer mye sjeldnere enn det jeg gjorde. Ja. men ja, det er jo kjempebra at de eksisterer. Og så føler jeg bare generelt sett, jeg mener tidligere så skrev jeg mye bloggposter. Jeg hadde jo en serie som jeg kalte for Bloggdask. Det er liksom bloggdask av journalister som hadde gjort en dårlig jobb.
For det var mye av det jeg var engasjert i, å kritisere dårlig journalistikk, der de intervjuer klarsynt og dyretolker og sånn som man, og alternativ behandling og vaksinemyter og mye sånne ting. Ja, så jeg, men jeg føler det mye mindre av det nå. Det er ganske sjelden du ser saker lenger om klarsynte, føler jeg, på samme måte som tidligere. Så jeg tror det ble bedre. Jeg skrev jo en tekst for noen år siden som heter Vær voksen-plakaten, som var sånn, ja. Spilte på Vær varsom-plakaten, men det, liksom, det var en sånn oppmodning til journalister at hvis de skal ut og skrive en sag om denne klarsynte dyretolken som telepatisk kommuniserte med hunden Laika som var forsvunnet, og den samt hunden, kanskje de bare tenker gjennom disse tre spørsmålene før de lager den saken. Så var det da sånn tre spørsmål som journalister burde stille seg og tenke gjennom før de skrev sånne saker. Og det ble jo den mest debatterte saken hos Fagbladet Journalisten det året, for de republiserte saken, eller bloggposten min fikk lov å republisere, så den ble jo veldig debattert internt hos deres medlemmer. Så jeg tror sånne ting har nok påvirket litt, at og jeg var veldig hard på dette her med sånne subtile ting. Sånn, jeg sier ikke dere ikke skal få lov å skrive om klarsynte, men når dere skriver om klarsynte, skriv klarsynte i hermetegn, eller påstått klarsynte, eller innbilt klarsynte. Altså ikke fremstille som at dette er fakta. Vrangforestilt klarsynt. Ja. Men jeg føler de blir flinkere til det. Og nå, sånn som vaksinegreiene, nå er det jo så trendy når noen skriver om vaksine i avisen, om influensa og... Og sånn de siste par årene, så føles det som at nå får du jo så mye presse hvis du engasjerer deg i sånn. Og så føler jeg litt, ja, men dette gjorde jeg for 15 år siden. Hvorfor var det ingen som brydde seg da? Men sånn er det. Så jeg bare, må egentlig bare være glad for at det har blitt en større bevissthet rundt kritisk tenking og sånn i samfunnet nå. Du er en sånn skeptiker-hipster, basically. Du gjorde det, ja, det før det var kult. Ja, det er jeg ofte galt med. Jeg var litt sånn skeptiker-hipster. Jeg var skeptiker før det var kult å være skeptiker. Ja. Ok. Hvilke tre ting er... Klarer du deg ikke uten, da, i hverdagen? Det er vanskelig å redusere det til tre ting, for jeg er litt sånn vanemenneske, jeg liker å ha mine ting. Men skal jeg svare på det, så måtte det nok være... Altså, skulle jeg reist et sted og bare kunne hatt med tre ting, så måtte det nok være iPhone'en. Det måtte nok være tilgang på Cola Zero. Og den siste er enten e-siggen min, så jeg kan vape, eller grønne epler, frukt, et eller annet sånt. Jeg er avhengig egentlig alltid. Det må alltid være grønne epler og Cola Zero i kjøleskapet. Hvis jeg har de to tingene, så klarer jeg meg gjennom det meste. Ja, ja. Svarte jo da på neste spørsmål, som er Android eller iPhone. Det er iPhone. Har du noen favorittapper da, som du kan... som du bruker? Ja, da må jeg kikke litt. Jeg synes det er vanskelig. For jeg er en sånn fyr som alltid prøver ut alt, så jeg har jo så uendelig mye apper her. 99% av de bruker jeg aldri, men jeg klarer ikke helt å avinstallere de, for jeg tenker at kanskje det kommer en situasjon der jeg trenger den appen. Ja. Men bortsett fra sånn obvious ting som nettleser og mailklienter og sånn, som er litt kjedelig, så... Jeg er veldig glad i å skrive liste for å liksom huske ting. Så jeg har prøvd mye forskjellige apper der, Todoist og Things og sånn, men den jeg plutselig fant, som gjorde akkurat det jeg ønsket, det er en app som heter TickTick. TickTick? T-I-C-K, T-I-C-K. Som ja. Er en veldig bra app for å bare liksom ha huskeliste og kunne check off når du er ferdig med ting. Den liker jeg. I jobben så bruker vi jo Slack. Vi er jo et lite firma, ja. Men alle de ansatte sitter på forskjellige steder i landet. Så alle sitter alene. Og da bruker vi primært Slack til å kommunisere. Samme her. Så den er ikke så veldig gøy. Jeg bruker ikke den privat, det er kun jobb. Men jeg synes den er superkjekk, for uansett hvor jeg er i verden på reise og alt mulig sånn, så vet jeg alltid at jeg har direkte tilgang til mine kollegaer og alt som skjer. Mm. Pluss at alt er varslinger, hvis noe går galt på en server og sånn, så... Jeg satte jo opp til plinga Slack og sånn, så jeg får liksom alt via Slack. Så jeg, til kommunikasjon, så er jeg nok mest glad i WhatsApp. Ok. Jeg har egentlig lyst til å bruke Signal, for den er jo hakket sikrere, men det er liksom litt for tung materie å få folk flest til å begynne å bruke Signal, så WhatsApp er et sånn grei kompromiss. Det er jo...
samme krypteringer som Signal, men ikke fullt så sikkert, for det er en del mer metadata som Facebook er tilgang til, siden det er Facebook som eier WhatsApp. Men den er ganske grei. Og skal jeg få lov å nevne fire, så måtte jeg nok tatt med Feedly, som er en sånn RSS-leser, der jeg har en del nettsider som jeg hver kveld når jeg legger meg, så browser jeg gjennom Feedly-listen min og får med meg alle nyhederne og sakene som jeg ønsker å få lest. Kult, men jeg merker du har ikke noe sosiale medier og sånt da. Det, du har mer eller mindre pause derifra. Ja, det er litt opp og ned. Jeg har hatt litt pause og kommet litt tilbake igjen. Men jeg har jo betydelig redusert bruken min, i hvert fall endret bruken min. Jeg skriver veldig sjelden i sosiale medier lenger, men jeg leser en del. Men jeg merker, som jeg har sagt i dialogisk flere ganger, at jeg er veldig ambivalent forhold til det. Jeg merker at det stresser meg, og det gjør meg irritert, for jeg ser så mye som liksom, åh, dette skulle jeg ha sagt noe om. Hadde jeg drevet og blogget, så hadde jeg skrevet en bloggpost, men nå har jeg ikke den, så jeg må vente til neste uke når vi snakker om det i podcasten. Men jeg kunne fint klart meg uten deg, hvis jeg hadde måttet, så det er ikke deg jeg hadde måttet hatt, liksom. Men nå som denne pandemien og alt dette skjer igjen, så har jeg begynt å følge litt mer med, bare for å få med meg oppdateringer og sånn. Ja. Der. Hvor kan folk finne mer info om deg? Eller hvor bør folk følge deg? Det er de fleste plassene som finnes. Minus TikTok. TikTok er den eneste sånn nye hippie-tjenesten jeg faktisk ikke har prøvd. Har du ikke prøvd den engang? Nei, jeg har faktisk ikke engang prøvd den. Ah. Ja, jeg tenkte at Musical.ly hadde jo vært midt i blinken for deg gjerne, sånn i forhold til musikk. Ja, jeg har sett Musical.ly, for datteren min brukte det. Hun bruker TikTok nå, men... TikTok er nok redd, det er fort vil det blitt for hektet på, man sitter og bare kikker, så jeg må helst prøve å beskytte meg selv. Ja. Men jeg bruker navnet mitt er Civix, C-I-V-I-X, som jeg stort sett har i alle plassene, på Instagram, på Facebook, på Twitter, ja, fleste plassene. Bloggen min er jo på kjomli.com, der en kan google saksynt. Den er ikke så oppdatert, men der ligger det jo en del informasjon om meg og linker videre. Ja. Jeg registrerte også for en tid tilbake et domene som heter civics.me, civics.me, som går til en sånn slags visitkort-nettside, som er bare en enkel statisk side der jeg lenker til de tingene jeg driver med, enten det er YouTube-kanalen min eller Instagram, fotosider mi der legger ut bildene jeg tar, og litt sånn. Så hvis du vil finne en sånn plass der du kan finne alt jeg driver med, så er det bare å gå til civics.me, så finner du det. Da har jeg bare de 10 kjappe spørsmål som er fra Inside the Actor Studio. Hva er ditt favorittord? Det synes jeg er veldig vanskelig, men jeg har ofte tatt meg selv i at et ord jeg bruker veldig mye er ordet fascinerende. Så når jeg skriver, så er det sånn alltid fascinerende. Så kanskje jeg må si fascinerende, for det oppsummerer jo litt av det jeg synes er spennende også. Jeg synes jo ting som er fascinerende er veldig fascinerende. Okay. Hvilket ord liker du minst? Jeg tror jeg alltid synes det var ekkelt, er ordet kveste. Han ble hardt kveste. Da ser jeg før med beinsplinte stikke ut av huden og alt mulig, så ordet kveste liker jeg ikke så godt. Hvilke ting blir du giret av? Jeg er en person som er, de fleste som kjenner meg vil si at det er ikke så lett å lese følelsene mine, for jeg er ganske sånn flat. Sjelden veldig lei meg og sjelden veldig glad. Så hvis jeg blir giret, så er det ikke så veldig mange som egentlig merker noe til det. Hva er det jeg blir giret av? Jeg blir kanskje mest giret av kontroversielle tanker. Altså mer sånn filosofiske ting, ideer som er provoserende, men som er rasjonelle, og som bryter meg litt av det med kanskje jeg har tenkt om verden. Det er nok det som gjør meg mest oppjaget. Hvilke ting misliker du da? Krig og urettferdighet. Og religionspolitikk og sånt. Jeg misliker... Det som kanskje irriterer meg mest er nok folk som ikke klarer å være kritiske til seg selv.
Vi er jo alle selvfølgelig ganske blinde når det gjelder å være for kritiske av seg selv, meg selv inkludert, men folk som ikke klarer å liksom gå ut av sitt eget hoved og se at det finnes utrolig mye kognitive svakheter hos dere alle. Eksempelet var som jeg rantet i podcasten nylig, jeg skrev en bloggpost for noen år siden om hvordan en kollektiv moral kan endre seg veldig fort, at ting vi ser på som helt normalt nå, om 10 år kan vi kan se på det som helt forferdelig, sånn som rasisme for eksempel, som var mer eller mindre normalisert for 100 år siden, eller kvinneundertrykking, eller homofili, eller det å bruke bilbelte på unger i baksedet, som jeg vokste opp, ingen gjorde, men som i dag du blir sett på som en barnemishandler, hvis ikke du er det. Og det ferskeste eksempelet er vel på en måte røykeloven, og som gikk ifra en dag at det var helt naturlig å fyre opp en sigg på puben, liksom, til dagen etterpå, så var det ikke lov lenger, og så gikk det ikke mer enn et år omtrent før folk så på det som umoralsk. Det var ikke bare at det ikke var lov, men hvis du fyrte opp en røyk på en kafé, så blir du sett på som et dårlig menneske. Og det synes jeg er veldig fascinerende, at den kollektive moralen, altså hele samfunnet i takt, kan endre seg så fort ifra et syn til å ha et annet syn. Og jeg mistenker at nå er det samme kommet til å skje med både kjøttspising og en del andre ting i fremtiden. Der vi vil se tilbake og tenke, Jesus, hva skal verden kunne drive på sånn? Holdt vi på med. Hva var spørsmålet igjen? Nei, jeg glemte spørsmålet. Hvilke ting du misliker? Misliker. Da var det noen som delte den bloggposten nylig på Facebook, selv om det er en gammel bloggpost, så var det en som skrev at nei, hun visste at hun aldri ville være rasist, selv om hun hadde levd for 200 år siden, for hun kjente seg selv og visste hva hun stod for. Og det er sånn, men det, skjønner du ikke at vi er et produkt av omgivelsene og kultur og samfunn og dette her? Altså, vi vet at en svulst i hjernen kan endre personligheten din fullstendig. Det er ikke sånn at det finnes et jeg som er uavhengig av biologi og samfunn og du likte. Det er sånn, klarer du virkelig ikke å se det? Og sånne ting irriterer meg når folk ikke klarer å gjøre det sitt eget hoved og virkelig bare se at de er på ingen selv måte unike. Hva er favorittlyden din? Det er mange, men jeg er blitt siste år veldig fotonært, og jeg er veldig glad i lyden av et speilreflekskamera når du klikker ned. Sånn, det er en fin lyd. Hvilken lyd hater du da? Jeg er ikke så glad i kroppslige lyder. Så lyden av folk som knekker ledd, holdt opp seg, og sånne ting, knekker knoker, eller hva det er. Da skal jeg være å gjøre det nå. Hva er favorittbanneordet ditt? Det som egentlig er favoritten kan jeg ikke si offentlig, for det tror jeg er for provoserende. Men det jeg kanskje bruker mest er jo et såpass kjedelig ord som bare fuck. Ja. Hvis du skulle hatt et yrke utenom det du har nå, hva skulle det vært? Ja, som jeg sa innledningsvis, så har jeg jo så mange hobbyer og ting jeg liker å drive med, så det er mye jeg har lyst til å gjøre. Akkurat nå er jo bitt av fotobasillen, så akkurat nå skulle jeg gjort noe annet, så måtte det nok kunne kanskje være fotograf. Hvilket yrke ville du absolutt ikke hatt da? Jeg tror det måtte være et sånn manuelt yrke, som å jobbe i veivesenet, eller så vidt bonde for den saks skyld. Vi er koselige med bonde, jeg har vokst opp på gård selv, og vært hobbybonde, holdt jeg på å si, i stor del av mitt liv med foreldrene mine, men den der forpliktelsen til alltid, uansett om det er 20 eller hva, det så må du stå opp klokka grytidlig, og du må ordne dyrene, og det er masse hardt manuelt arbeid som må gjøres til spesielle tider, sånn, det passer ikke meg helt. Jeg er et innemenneske som liker datamaskinen. Bygget for komfort, sånn som meg. Absolutt. Hvis himmelen eksisterer, hva ville du helst at Gud skulle sagt til deg når du kom dit? Det hadde vært gøy om han sa velkommen tilbake. Og da hadde jeg begynt å lure og tenkt sånn, hæ? Nå er det et eller annet ikke jeg skjønner her. Da hadde det vekt mange spennende spørsmål og sikkert gitt en god samtale mellom meg og Gud, da han kunne forklare meg hvordan ting henger sammen. Kult. Vet du hva? Tusen takk til alle som har sett på, og tusen takk til deg, Gunnar. Veldig kjekt å plukke opp tråden igjen med deg. Så til dere som ser på, jeg er tilbake igjen kanskje allerede på fredag. Det, i disse koronatider, så er det plutselig litt annerledes tidsregning. Så ha en fin dag, så snakkes vi plutselig.